Hei, hei, alle sammen. Det fine med å ha moderne teknologi og digitale løsninger, det er at man kan liksom sitte og skru bil, og plutselig komme på at dette her burde jeg egentlig snakke med noen om. Fordi dette er egentlig litt interessant når det kommer til liksom, det store grønne skiftet og klimasaker og masse greier. Jeg sitter ved siden av min urgamle Ford S-Max her, og som dere ser så har jeg akkurat satt på fjærbein igjen og tatt av det. Måtte bytte en sånn lager som ligger liksom oppi der, sånn, måtte ta vindusviske motoren. Og reparere. Altså, jeg kan selvfølgelig sende dette til et verste, men som dere vet så er jo jeg er en fattig forfatter. Fordi det gjør ikke nok av bøkene mine. Nei, det er samme. Poenget med denne videoen her sånn er jo ikke at folk skal kjøpe bøker. Ja, det er jo hyggelig det, men altså, det jeg sier om klima og politikk, det er jo like valid selv om dere kjøper bøker eller ikke. Det handler ikke om det. Jeg er nemlig politiker også, så det er derfor jeg gjør disse sendingene. Fordi jeg skal prøve å belyse for dere, sånn som boka Klima og antiklimaks gjør, hvor sinnssyke politikerne våre egentlig er, og hvor utrolig kunnskapsløse de er om allting. Men hvor utrolig besserwissere de er når det kommer til politiske vedtak. Så jeg sitter altså her og har tatt av hele forstillingen på bilen min. Fordi det er noen gang sånn jeg driver med. Når jeg ikke sitter og skriver på skrivemaskinen og driver med data og sitter på kontor, for det er ganske traurig faktisk i det lange løp, så må jeg liksom, i stedet for å spille golf, så skruer jeg bil og skruer motorsykler og reparerer ting som detter fra hverandre hele tiden. Fordi det er nemlig noen der ute, sånn som meg og dere og sammensurige som Fehu der Erna kaller det. Det er ikke sånn at vi bare har lov råd til å selge vår 14 år gamle dieselbil og kjøpe oss en S-Max, eller nei, kjøpe oss en Tesla til 800 000 kroner. Jeg vet at det er veldig mange elbilfolk som bare, ja, kan ikke bare kjøpe en ny bil? Jeg mener, hallo, jeg bare kjøper en ny bil, jeg kjøper en ny bil, jeg går helt fint, ja, liksom. Så slipper du å bidra til fellesskapet. Nei, det er dessverre ikke sånn for alle mennesker der ute i Norge, og for de aller, aller fleste, så selv om Norge flyter over av penger, så er det ikke dermed sagt at folket flyter over av penger, tvert om. Folket blir flådd i avgifter og bomavgifter og dieselavgifter og strømavgifter og CO2-avgifter og hele pakka, og du kan si at det får skylde dere selv da. For du har jo valgt disse politikerne, disse globalistene. Men det er jo litt for enkelt, fordi globalistene har jo aldri sagt at de planla, og det sto jo aldri på noe partiprogram til Arbeiderpartiet eller Høyre, eller noen av disse partiene, at vet du hva, vi har tenkt å ødelegge strømnettet, gjøre strømregningen din tre ganger så høy, sørge for at du ikke kan kjøre bilen din lenger, og gjøre alt superdyrt for deg, og få bensinprisen og dieselprisen opp i 20 kroner mellom høyere avgifter. Det sier de først etter at du har valgt dem det. Ikke sant? Og derfor må du slutte å sløse bort stemmen din på politikere nå. Nå må du slutte å sløse bort stemmen din på Arbeiderpartiet, Høyre, eller Hjemmesitting, eller Fremskrittspartiet, eller Kristelig Folkeparti, Venstre, Rødt, hele kostebinderiet. Alle sammen er globalister. Alle sammen vil ha det grønne skiftet. Alle sammen vil gjøre ting jævlig dyrt for deg. Og det må du slutte med, og slutte å stemme på dem nå. Og før du sitter med arbeidsplassen din, gå gjennom masse klimas tiltak gjennom EUs taksonomi, som det kalles. Og da må de skjære ned, og da ryker jobben din. Helt sikkert. Så det er nå eller aldri. Det er dette valget her, det er et EU-valg. Okay? I september så er det valg, og da må du velge mellom om Norge skal være medlem av EU eller ikke. For det er det globalistene vil. De vil gjøre dette her. Så hvorfor sitter jeg nå en gang foran ved siden av denne ihjelskrudde bilen min? Jo, det er fordi den skal på EU-godkjenning, og hadde den på EU-godkjenning, og da måtte jeg bytte styreledd, og så måtte jeg bytte øvre bærelager for fjærbeina, så da måtte jeg ha hele forstillingen på den ene siden, og reparere. Skru og reparere, og så skal jeg vise dere noe litt morsomt. Du skjønner, du kan jo selvfølgelig, kan du ikke bare gå på verst, ja, sier folk som liksom har litt statlig jobb, og sikker jobb, og tjener 700 000 i året. Det er ikke alle som gjør. Eller de som bor aleneboere, alenemødre, dere synes jeg er ekstra synd på. Fytterakkeren. Jeg har kjent mange alenemødre opp gjennom året, og vet hvordan de har det. Så de burde fått mer
drahjelp av myndighetene. Men jeg skal vise dere noe litt morsomt, fordi nordmenn kan ingenting lenger. Nordmenn var helt håpløse. Altså de som uteksamineres fra universitetet nå, de kan ikke bytte en lyspære engang. De vet ikke hva en sikring for noe engang. De må ha hjelp til absolutt alt. Vi har blitt Saudi-Arabia, vi må ha tjenere på alt. Vi må ha hushjelp til å vaske gulvet, vi må ha verksted til å reparere bilen, og vi må ha elektriker hver gang en stikkontakt går I stykker. Jeg mener, hallo? Hva slags samfunn det man lager, liksom? Dette skal være fremtiden, det jo så lite selvhjulpen at det helt tragisk. Men I alle samfunn, i alle samfunn der ute, sånne små lokale samfunn, så finnes det sånne kjeledressmenn, sånn som meg. Som går med kjeledress og har vært på en kjelleren full av verktøy. Jeg kan faktisk reparere bil og reparere ting. Det kan ikke Erna Solberg. Det kan ikke Lan Berg. De kan ikke reparere en brødrister engang, og langt mindre en bil. Men allikevel så forbeholder de seg retten til å mene hvordan fremtiden skal være. Bestemme hvordan fremtiden skal være. Og hvordan kan man bli så jævla arrogant? Hvordan blir man så grenseløst kunnskapsløs? Og allikevel så helvetes arrogant? At bare jeg og meg, jeg skal bestemme fremtiden, for jeg vet hvordan ting henger sammen. Og de skjønner ingenting av hvordan, de har vært politikere hele livet, skjønner ingenting av hvordan folk har det, og hvordan folk sliter, særlig nå I koronatiden. Og det verste at alle de pengene man bruker på korona, så skulle du tro at liksom disse politikerne tok litt ansvar og sa, vet du hva? Nå har vi brukt så mye penger på korona, at nå vi nødt til å innstille klimahysteriet. Nå kan vi ikke bruke penger på det. Vi bruker 40 milliarder I året, de må vi bruke på noe annet å bygge opp igjen næringslivet. Nei da! Nei. Vi skal bruke enda mer penger på klimahysteri. Og så tenker du at da burde du kanskje I hvert fall slutte å gi bort penger til EU, og gi bort penger I bistand og spare inn et eller annet sted. Nei. Vi skal bruke enda mer penger på bistand, enda mer penger på utlandet. Fordi globalister, de har alltid penger til utlandet, og utlendinger, og innvandrere, og innvandring, og EU, og FN. Men de har aldri penger til deg. Aldri. De har aldri nok penger til kreftbehandling, eller til sykehus, eller til å opprettholde og asfaltere veien, eller opprettholde barnehager, skoler, lage sykehus. Aldri penger nok. Og derfor skal globalistene vekk. Og det er bare du som kan gjøre det. Du vet, folket har makta. Du har makta et kvarter hvert fjerde år, så har du makta. Og da står du I stemmelokalet. Og resten av året så bestemmer politikerne akkurat hva de vil gjøre. Og de gjør akkurat som de vil. Og dessverre så husker jo aldri folk noen ting. De straffer ikke politikere. Fortsetter å stemme Høyre. Fortsetter å stemme på Venstre. Fortsetter å stemme på Arbeiderpartiet. Eller fortsetter å si, nei, det spiller ingen rolle hvem jeg stemmer på, så kan du ikke sitte hjemme. Jo, det spiller noen rolle. Det spiller noen rolle når bensinen begynner å koste 20 kroner, fordi de skal ha 2000 kroner per tonn I CO2-avgifter. Det spiller noen rolle. Men alle partiene jo for dette, mer eller mindre. Fordi alle vil jo ha klima og redde klima og skal lage godt vær I Molde I år 2100. Men de kan ikke reparere noe, og de kan ikke fikse noe. Men de vil gjerne at du skal lage sånne biler som kan fikses da. Lages ting som skal fikses. Men hvordan reparerer man egentlig ting? Fordi hvis du bygger en vaskemaskin da, på en fabrikk, nesten uten mennesker, så den så billig å produsere. Og hvis du skal ha en reparatør til å komme igjen til å reparere den vaskemaskinen, så koster det mer enn vaskemaskinen koster å produsere. Så når politikerne sier at nei, vi skal lage et samme, forbruket må ned, så ja, hvem det som skal reparere alt dette da? Og hvor mye skal det koste? Det ikke noe vits å bruke 5000 kroner på å reparere en vaskemaskin til 3000 kroner. Det helt idioti. Og vaskemaskinen blir jo resirkulert. Og dessuten da skal du lage enda flere vaskemaskiner, så blir det formodentlig flere jobber. Så hva det de tenker på? Og så skal man lage elbiler selvfølgelig. Jeg kan ikke reparere batteriet der. Denne bilen her sånn, jeg kan reparere absolutt alt på den. Absolutt alt. Selv om motoren ryker, kan jeg ta ut motoren og reparere den. Den koster en del penger. Hvis du skal gjøre det på verste, det jo ganske dyrt. Du vet, alle elbilfolk litt sånn rare, fordi ja, bilen min mye bedre. Hva elbilen din gjør bedre enn dieselbilen min? Hva den gjør bedre? Bortsett fra at du må lade den hver eneste dag. Den koster mye mer. Verditapet astronomisk. Denne kjære her koster meg ikke dritt. Koster meg 1000 kroner I måneden I verditap. Ingenting. Kjempenyttig, og så slipper man å bygge en ny bil. Ikke det et bra miljøtiltak da? Men hvem det som skal reparere alt dette? Ikke du. Ikke de fleste, for de fleste kan jo ikke reparere bil, jeg skjønner jo det. Og derfor blir vi mindre og mindre selvhjulpene I dette samfunnet hvor politikerne vil at nå skal det repareres mer og mer. Og det det som så idiotisk, for vet du hva verkstedet gjør? Nå skal jeg vise deg noe morsomt. Dette. Vet du hva dette for noe?
Åh, få se noen hender her nå. Skal vi se, Per Blom, vet du hva dette er? André ser på. Ellen Breit ser på. Hva dette for noe? Ingen. Any suggestions? Får jeg se noen hender? Nei, dette et styreledd. Dette styreledd på høyre side på en Ford S Max. Det ser sånn ut. Det den dingsen som går frem og tilbake, så bilen svinger, så hjulene svinger på seg. Den på biltema, nei, på skruvatt.no, produktplassering, så koster en ny en, denne, godt av 300 kroner, eller 197 kroner, 297 kroner. Vet du hvor mye den koster på Ford? Fordi du må jo gå på Ford-verste og verkeverste og kjøpe det her. Det hvor mye koster det hvis du skal kjøre bilen din og bytte denne lille delen her sånn? Dette er gjort på en halvtime. Ok? Og reparasjonssamfunnet hvor vi skal reparere og bruke mindre. Der må du jo sette det på verste, for ingen kan jo reparere selv, ikke sant? Altså setter du bilen på Ford, og vet du hva denne koster på Ford? 1790 kroner. Skruvatt. 298 kroner. Ford. 1790 kroner. Plus at Ford ikke tar en halvtime for å bytte denne, de tar to timer. For du vet jo ikke at det tar en halvtime å bytte denne. Og samtidig sier Ford selvfølgelig at, eller bilverkstedet ditt, sier samtidig at nei du, de bremsene dine må bytte de også. Må bytte alle bremsene, for det rustet opp. Og hvem det som sørger for at bremsene dine ruster av? Jo, det grønne politikere som sprer 20 000 tonn salt i Oslo, og i de store byene rundt omkring, som gjør at rustskadene under er sånn. Jeg kan, som sagt, jeg kan ikke bare skrive bøker. Jeg kan faktisk innmari mye om bil. For jeg har skrudd bil sammen med faren min før jeg var 5 år gammel. Og rustskadene jeg ser under her sånn, jeg har aldri sett makken. Det helt forferdelig å se på. Vi har nye bremseskiver, den ligger igjen der sånn, som bare 2 år gammel, og nesten rustet i stykker, fordi det så mye salt. Og da skal jeg si en ting til dere elbileiere. Dere sier at ja, men bilen min går aldri i stykker, fordi, men biler, altså motoren på bilen går ikke i stykker. Da bilen her har gått 370 000 kilometer, og motoren helt perfekt ennå. Så det er jo ikke, hjelper ikke at elektriske motoren deres har få deler og ikke går i stykker, for det gjør ikke min heller. Okay? Det ikke det som problemet. Problemet at på din Tesla så har du akkurat de samme delene som du ser her sånn. En nøyaktig samme bil. Jeg kan skru en Tesla, jeg kan skru en Nissan Leaf, jeg kan skru en Ford, jeg kan skru en amerikaner, det spiller ingen rolle, fordi det ser ganske likt ut under her sånn. Så bilen din ruster, ok? Du kan kjøpe elbil til du blir blå, men det hjelper ikke, for du må akkurat like ofte på verksted. Og du akkurat like avhengig av verkstedet reparere for deg, fordi du klarer ikke å reparere det selv, fordi vi har blitt opplært til at vi å være litt hjelpeløse. Dessverre. Og det liksom problemet med olje-Norge. Vi har blitt Saudi-Norge. Vi har blitt latere og latere, og mer flottenfeire, og mer luksuriøse, og kan mindre og mindre. Og det flere og flere som utdanner seg til statsvitere, i stedet for rørleggere, snekkere og sånt. Og jeg vet ikke hva vi skal gjøre med det, men der ligger egentlig problemet i fremtiden. Fordi vi kan ikke ha et samfunn hvor folk ikke kan berge seg selv, og ikke kan reparere ting selv, og ikke fikse ting selv, og avhengig av tjenerskap. Det ikke norsk å ha tjenerskap. Ofte har jeg lyst på tjenerskap, og ofte det klart det hadde vært behagelig å sette bilen på verste. Klart det hadde det, men på denne jobben her sånn, den bruker jeg. Nå jobber jeg veldig langsomt og kose meg. Så dette her tar 8-10 timer å gjøre på en side. Verst ville ta 4-5. Men det ville koste 4000 kroner, 5000 kroner å gjøre på verksted, kanskje. Og jeg gjør det for 298 kroner. Pluss lagret der oppe som koster 300, så det blir 600 kroner. Det sparer jeg kjempe masse penger på. Det gjør det. Og instruksjonsvideoen ligger på, så jeg kan jo si til dere at hvis du skal fikse bil, så går det an å gjøre det selv. Altså. Det ikke noe heksekunst. Og det, selv en splitter ny Tesla akkurat samme understelle, så det går an å reparere det. Også. Det som ikke går an er å reparere batteriet. Hvis du kjører opp i en stein med en Tesla, og får punktere batteriet ditt, så koster det deg et sted mellom 300-400 000 kroner, og bilen din blir skrotet. Så hvor lenge varer da en elbil? Det ingen som vet, fordi en Tesla S kom på markedet for 8 år siden og fortsatt har de batterigaranti. Og batterigarantien gjør jo at bilen fortsatt har verdi. Men hvor mye en 10 år gammel Tesla verdt? Det ingen som vet.
Og det innebærer I og for seg at dette forbrukssamfunnet som disse klimahysteriske idiotene på, som styrer Norge, det forbrukssamfunnet de skal bekjempe, I virkeligheten så lager de altså et forbrukersamfunn som blir enda verre, fordi det blir mer og mer kortlivede produkter. Som for eksempel antageligvis elbiler. Fordi en 10 år gammel Tesla som begynner å få dårlig batteri og skal bytte batteri verdt 0 kroner. Og det kan I praksis bety at I stedet for 19 år, som gjennomsnittsalderen på gamle biler, sånn som denne her, vil leve noen 4-5 år til, så den blir 19 år da, vi med skroten antageligvis. Det gjennomsnittsalderen for norske biler 19 år, mens gjennomsnittsalderen for elbiler vil kanskje bli 10-11. Hvilket betyr I praksis at man starter en forbruksfest på koboltbatteribiler I stedet for å skape et samfunn hvor man faktisk lærer folk å skru selv, reparere ting selv og ta vare på miljøet på en litt sunn og fornuftig måte I stedet for å kjøpe nytt og kjøpe nytt og kjøpe nytt Men, og det jo det som problemet med hele denne elbil-boomen det jo en forbruksfest alle skal kjøpe en ny bil I stedet for å bevare den gamle kjære Og når du kjøper en ny bil, så du helt avhengig av tjenerskap, driver og vedlikeholder den og reparerer den, som koster deg mer og mer og mer. Og det helt fint for folk som sitter med to inntekter fra staten på 700 000 kroner. De klarer det kjempefint, det så mye penger at de vet ikke hvor de skal gjøre dem. Men hva skal alenemødrene gjøre? Hva skal de skilte fedrene gjøre? Hva skal de som mister jobben når de 55 gjøre? Hva skal de gjøre for noe? Jo, det skal jeg si dem. Det bryr ikke politikerne seg om. De bryr seg ikke om. Folket. De har vært politikere hele livet, de kjenner eliten, de kjenner bare folk som statsansatte, og de drikker champagne og har det kjempefint. Og nå høres jeg ut som jeg regnspikka rødt politiker. Klassekamp. Ja, det det. Men du skjønner, samfunnet før var delt I høyre og venstre sida, ikke sant? Og sosialisme, det må jeg bare si at ok, hvis man vil stemme Rødt for å stoppe vindkrafta, da har du ikke skjønt mye av politikk, fordi Rødt, de vil gjenføre den samme politiske systemet, det økonomiske systemet som I Venezuela, og da må du lese det på Venezuela. Det nytter ikke å bygge et samfunn på å hate de rike og ta penger fra de rike og skulle fordele de penger. Det går ikke an. Du kan ikke bygge et godt samfunn på besunnelse. Det blir ikke noe greie på. Kommer aldri til å virke. Fordi det ender jo bare med at de rike ikke gidder å bruke og tjene noen penger og flykter til utlandet, så har du ikke noen penger å fordele, og så blir alle fattigere. Så sosialisme, du kan bare glemme å stemme rødt. Det kommer bare til å ødelegge økonomien I Norge. For det handler ikke om høyre og venstre, sier lenger. Norge handler dessverre, og globalismen, det handler om overklasse, underklasse. Høyre og venstreaksen helt død. Men likevel så kommer valget til å handle om høyre og venstre siden. Skal du velge Arbeiderpartiet og Senterpartiet? Eller skal du velge Høyre og Kristelig Folkeparti og Fremskrittspartiet? Og vet du hva? Det spiller ingen rolle. Det spiller ingen rolle hvem du stemmer på. Du vil få akkurat det samme klimahysteriet. De samme dyre løsningene. De samme globalismen som vil ta alle penger fra deg og gi dem bort til utlendinger. Så, og det var det jeg skulle si. Altså, jeg tror... Når det kommer til å reparere ting, så det på tide at velgerne reparerer samfunnet. Og som sagt, folket har makta I Norge et kvarter hvert fjerde år. Det når du går I stemmelokalet, skriver på stemmesedderen og putter den I boksen, da har du makta I Norge. Og det det dette handler om, det valget. Det et EU-valg, det et valg mellom overklasse og underklasse. Det et valg mellom om vi skal bli en EU-nasjon, eller om vi skal endelig ta tilbake styringen på Norge. Det et valg mellom om eliten skal fortsette å drikke champagne og prøve å få jobb I FN I stedet for å passe på sitt eget land. Så det et viktig valg. Så det det dette handler om, å reparere. Og det på tide å reparere samfunnet, og det kan vi ikke gjøre ved å bli fiender med hverandre og si at jeg var høyre side og venstre side. Jeg kommer fra arbeiderklassefamilie. Jeg fagforeningsmedlem og har vært veldig glad for det. Må ikke være jobbe I privat næringsliv og være over 40 år uten å være fagforeningsmedlem I Norge. Det livsfarlig. Det bare å melde seg inn med en gang. Jeg ikke LO-medlem, for de støtter selvfølgelig Arbeiderpartiet, som har ingenting med arbeidere å gjøre lenger. Det bare ikke akademikere som vil inn I FN og EU og hele pakka. Det helt molbo hele partiet.
Vi har makta, bare de ikke gjør som USA. Jo, det kan tenkes. Det kan godt tenkes at de gjør, fordi eliten gir seg ikke uten videre. Ikke dette snort med USA? Hm? Ikke det snort med USA hvordan en president som aldri holdt en valgkamp I det hele tatt vant et valg? Hadde aldri noen folkemøter, hadde aldri noen oppslutning, hadde aldri noen valgkamp, men han vant valget allikevel. Nei, skjedde ikke noe rart der. Ja, det gidder vi ikke snakke om. Det kan vi snakke om en annen gang. Vel, I hvert fall så har jeg snakket litt om å reparere ting, men det ikke så lett å reparere ting, fordi da må man ha deler, og man må vite hvordan man gjør det og sånt. Noe, så. Men du kan faktisk reparere ganske mye ting selv. Altså. Gå på YouTube og se om reparere moped eller reparere sykkel. Trenger ikke offentlige sykkelreparasjonsgreier hvor du kan reparere sykkelene gratis, som MDG vi har her I Norge, her I Oslo. Hvor skal du med det? Hvor ofte går en sykkel I stykker egentlig? Jeg vet ikke. Men hvis du ikke klarer å tre på kjeden din, så synes jeg egentlig kanskje du burde gå I stedet og ta bussen. Ja, det helt sant. Her I Oslo så skal MDG de oppretter kommunale sykkelverksteder, så alle skal få reparert sykkelen sin selv, gratis. Det jo sikkert fint for de som driver sykkelverksted og tjener penger på det og prøver å overleve. Det ko-ko. Men først og fremst nå så må vi prøve å reparere samfunnet, fordi klimahysteriet I ferd med å ødelegge samfunnet vårt. Det finnes ingen klimakrise. Det blir snø nå på søndag, så skal du, hvis du har byttet til sommerdekk, må du bytte tilbake nå. Så det fare for 20 cm snø. Og det en ting må jeg spørre alle dere som tror på klima. Alle dere som tror på klimasaken og tror på menneskeskapt global oppvarming, og dette en trussel mot fremtiden. Hva skal egentlig naturen gjøre for at dere sier, jeg skjønner at det blir lurt. Hva skulle naturen stille opp med da? Fordi på kalde dager så sier jo klimaindustrien at, nei, når det blir kaldere, det bevis for global oppvarming. Fordi vi har ødelagt været. Så alt som skjer, det bevis på. Så hva skulle egentlig naturen gjort for at disse gærningene rett og slett sier, nei, nå gir jeg opp. Ok, jeg tok feil. Vi avlyser hele klimagreien, og det det vi må gjøre. Det finnes ingen klimakrise. CO2 styrer ikke jordens klima. Og alt vi gjør, alle pengene vi bruker på klimatiltak, helt fullstendig bortkastet. Vi kunne fått penger I stedet. Det sånne ting det står om. Så. Det var nok om reparering. God reparering. Gå og reparer noe. Skjæl. Puss opp. Finn en hammer. For det går an. Dessuten det litt koselig å drive og skru seg. Føler meg seg litt selvhjulpen. Da sier jeg takk for I dag og god lørdag. Og så ses vi så fort som mulig igjen. Det veldig hyggelig. Husk å spre. Og kjøp gjerne boka Klima Antiklimaks hvis du forstår hva som, hvordan ting henger sammen. Fordi hvis du tror at det forskere og vitenskapen som har lagd klimakrisen og klimahysteri I samfunnet, da tar du fullstendig feil. Det kom fra politikerne på 80-tallet, som igjen begynte å kjøpe forskere som skulle bevise at det var klimakrise, som igjen begynte å klemme seg inn I miljøvernorganisasjoner, som begynte å tjene penger på dette, som igjen sørget for at det ble mer klimaforskning, som igjen sørget for å bekrefte at dette en pengemølle, som handler om makt, penger og prestisje. Har det gått veldig mye prestisje I det? Så mye prestisje at det går ikke an å stoppe det lenger. Det helt ut av kontroll. Og hvorfor skal de stoppe det? Fordi klimaindustrien og vindmølleindustrien, de bøtter inn penger. De bøtter inn penger. Og det hjelper ikke hva vi 4 millioner nordmenn gjør uansett. Nei, det sant. Men da sier Erna Solberg, alle må gjøre sitt. Ja. Som om... Hvis du kjøper en elbil som det blir bedre vær I Molde I år 2100, vet du hva folk som tror på det, skjønner ikke? Altså, voks opp da. Vær så snill, skru på litt grann skepsis. Du skjønner at dette bare sludder. Det bare sludder. Så, det var takk for det, Per Blom. Det var flott inn I. Ja. Jeg sier takk for I dag, for nå kan vi heller gå og se film I kveld eller noe sånt, og så håper vi koronaen går over før eller siden, selv om jeg skulle ikke forbause om det kommer en 4. bølge, 5. bølge, 6. bølge. Jeg så dritlei. God helg videre. Hei på dere.